Anvendt statistikk. Vi fortsetter med kapittel 10, regresjonsanalyse, og skal i denne videoen her se på lineær regresjon. Så, som nevnt tidligere, regresjon det deles i to. Det ene er lineær regresjon, eller rett linjeregresjon, og det andre er ikke lineær regresjon. Vi skal kun holde oss her i dette kurset. Vi må først definere en størrelse for å komme til lineær regresjon, som heter, som bruker da å skrive sånn SXY, og som heter da empirisk kovarians. Det er SXY i et mål på graden av samvariasjon mellom X og Y. Så S-en her, det er da størrelsen som sådan, og X og Y er indeksa. Så det skrives sånn, altså S, X, Y, sånn som dette her, der X og Y er altså indeksa. Og det er da størrelsen X og Y vi da ønsker å finne samvariasjon mellom. Altså hvis det er noen grad av samvariasjon. La oss se på det bildet her oppe. Lager det litt større, og da ser du at en ting er at han som kjører trucken her, kan da heise gaffelen opp og ned. I tillegg så kan også den gutten her nå ta handa si opp og ned med penselen, sånn som dette her, så kan den ta handa opp og ned. Og da spørsmålet er, vil den røde her, vil den gå i takt eller mot takt til gaffeltrykket, slik at de går mot hverandre og kanskje delvis utligner hverandre, eller forsterker de hverandre. Da kan vi se på den ene da, som X-variasjon, og den andre som Y-variasjon. Da ser vi at vi må ha en størrelse som prøver å beskrive i hvilken grad X og Y varierer sammen med hverandre eller mot hverandre, altså samvariasjon. Og det er det den SXY-en, empirisk kovarians, er en størrelse som er et mål på. Mål på graden av samvariasjon mellom disse store størrelsene. Og det er det vi nå må definere oss før vi kan gå videre på regresjonsanalyse. Så definisjonen av empirisk kovarians. Det er, vi har i dag et sett av observabler, x-observabler, som vi observerer, observasjoner, og vi har da et gjennomsnitt, la oss kalle det x-bar. Vi har et tilhørende sett av y-observasjoner, og de har altså en tilhørende y-bar gjennomsnitt. Og da spørsmålet er, vi trenger da en størrelse, er det noe samvariasjon mellom disse størrelsene, x-størrelsene og y-størrelsene? Og i den sammenheng så definerer vi oss da SXY som er gitt ved. Dette uttrykket her, og la oss se litt på det. Da ser vi at vi skal summere over en indeks i, som er da, det her er det jeg vil kalle x-avvik. Fordi at du ser at det er størrelsen xi, forskjellen mellom det og dens gjennomsnitt. Så hvis du er langt fra gjennomsnittet, så har du et stort bidrag. Hvis du ligger akkurat, eller veldig nærme bidraget, så blir det her et lite bidrag. Og er du akkurat den x-yen der er akkurat på gjennomsnittet, så blir det faktisk null bidrag. Så kan du se på den y-en her. Jo, det her er det jeg vil kalle y-avvik. Og da ser vi at den størrelsen her som vi ser på, SXY, det er da summen av produkter mellom disse x-avvika og y-avvika. Og så bare en liten bagatell, ja, hva med den normaliseringskonstanten her? Jo, det er det vi har sett på tidligere, at det er på grunn av at da en tilhørende størrelse skal være da forventningsrette. Og det skal vi ikke gå inn på så mye i det kapitlet her, men det er altså en normaliseringsstørrelse. Men det viktige for oss er å se da at SXY er et mål på samvariasjon mellom X og Y, og da er det matematisk sett så er det produktet mellom X-avviket og Y-avviket. Hvor SXY kalles da empirisk kovarians. Så SXY den kalles også utvalgsvariansen, og det er, har vi en analog størrelse, har vi også i forbindelse med stokastiske variabler, nemlig vi hadde kovariansen mellom den stokastiske variabelen store x og den stokastiske variabelen store y, som vi har definert tidligere.
Det var lik forventningsverdien mellom igjen x-avvik og y-avvik. Så forventningsverdien da mellom produktet av x-avviket og y-avviket er det da som vi kalte kovariansen, og hvis vi skriver ut eksplisitt hva definisjonen av forventning til stokastiske variabler er, så får vi at vi får da en dobbeltsum, der vi da summerer over først over x-avviket, det er da i-indeksen, og så deretter så, tar vi produktet av y, tar produktet av det og summerer over y, og da y-avviket. Og da ser du at vi har her vekta, og der ser du litt av forskjellen og likheten mellom disse to her nå. Nemlig at vi har her, har vi da, den skal være rød for å få det litt pedagogisk, vi har her da x-avviket, så der er det på en måte analogt og likt. Og vi har da y-avviket her nå, det har vi her. Men da ser vi at her har vi også da en vekt her nå. Og den vekta her, det er da at vi, sannsynligheten for at x er da xi og y lik yj, det er da den simultane sannsynlighetsfordelingen. Og da, i forbindelse med stokastiske variabler, så er det alltid en vekt. Mens her derimot, når vi har altså empirisk kovarians, da vi bare har et sett av størrelser, så ser vi at her har vi da fortsatt produkter av x-avviket og y-avviket, men da bare en enkel sum i stedet for en dobbelt sum. Men ellers ser vi at det er ganske likt. Så igjen da, så ser vi at vi har et avvik mellom det vi kaller x-avviket, altså x og dets forventning, og y og dets forventning. Så her ser vi at i stedet for gjennomsnittet så har vi da forventningsverdien, og så her i stedet for gjennomsnittet av y så har vi da forventningsverdien av y. Da ser vi da liksom forskjellen på det når vi har stokastiske variabler, og da vi har observasjoner, sånn som vi har når vi har empirisk kovarians. Så la oss se litt på det vi kaller da SSXY, og da som en størrelse, og dens storebrorstørrelse, som er storebroren, som er litt modifisert versjon av SXY, som kalles RXY. For SXY, den som vi definerte på forrige slide, som er altså graden av samvariasjonen mellom X og Y, den er vanskelig å tolke, fordi det er, vi sammenligner ikke med andre tall som er naturlig å sammenligne med når vi ser på SXY. Vi bare regner ut et tall uten å sammenligne med relevante størrelser. Og den er såkalt enhetsavhengig. Jeg skal si litt om det snart. Det betyr at hvis vi har en enhet på S her nå, og vi går for eksempel da fra dollar og til norske kroner, så ser vi at da vil S-en endre seg. Så det gjør at den er vanskelig å tolke, men vi trenger da en mer presis tolkning, og derfor så definerer vi da en ny størrelse, som er da det vi kaller RXY, som også er et mål på graden av samvariasjon. Men den er lettere å tolke fordi vi da sammenligner med andre relevante tall, og den er enhetsuavhengig. Og den er såkalt normalisert versjon av SXY. Så den store broren RXY, den er da definert ved dette her, og da ser vi at det her er da den opprinnelige. Og det eneste det vi har gjort, det er altså å dele på empiriske standardavviket til x, og dele på empiriske standardavviket til y. Det er det vi mener med at vi da sammenligner med andre tall som er relevant å sammenligne med. Og når vi gjør det, så får vi altså en størrelse her som er da såkalt normalisert, og det skal vi si på neste slide. Det betyr at den r-en her, den er da ligger mellom minus 1 og 1 et eller annet sted. Det er da noen av de matematiske egenskapene til den nye storebroren som vi da har definert. Mens den her, den kan ha tall som kan være i prinsippet hva som helst, som gjør at den blir da dertil vanskelig å tolke, fordi at vi har ikke sammenlignet med noe som er relevant å sammenligne med.
Men det gjør vi her fordi vi sammenligner da med relevante størrelser, som i dette tilfellet da er Fx og Sy, og derfor så vet vi at vi da kommer til å ende opp et sted mellom minus 1 og 1, og da kan vi si da hvor nærme er vi 1, eller hvor nærme er vi minus 1, eller hvor nærme er vi 0. Og da kan vi si noe om i hvor stor grad x og y har da en linjær samvariasjon eller ikke. Det ble litt abstrakt. La oss se på et eksempel, bare for å nevne det, når vi har leilighet. Og der er det ofte at vi har da, la oss si at x er lik areal, og la oss si at da y er lik pris på en leilighet. Og selv om det er mer enn arealet som bestemmer prisen, så er det ofte sånn at det er en sammenheng da mellom areal og pris, i den forstand at hvis du har en større leilighet, som ellers sammenlignbar da på andre måter, så er den dyrere enn en leilighet som er mindre i areal. Så klart, jo større areal, jo større pris. Det er sånn vi det som vi vet det fungerer, hvis det ellers da er sammenlignbare leiligheter. Så la oss se her nå. La oss si at, areal, enheten til areal er jo kvadratmeter, så vi setter det i sånne hakkeparenteser, og enheten til pris, det er da nok norske kroner. Og da ser vi at hvis vi da skal finne ut hva slags enhet R, X, Y har, så er det samme som S, enheten til S, X, Y, del på SX, og del på enheten til SY. Grunnen til at vi setter seg parentesene foran, er at da skal vi snakke bare enhet, og gjøre bare en kort dimensjonsanalyse nå. Og da ser vi at en SXY der, det er da produktet av X og Y, men enheten til X er jo kvadratmeter, og enheten til Y er jo norske kroner, så derfor så får vi her M2 ganger nok. Og så ser vi at X-en her, standardavvikende X-en, det er jo areal, som er da kvadratmeter, M2, og så får vi også den SY-en her, det er standardavviket til SY, og der Y-en er pris, som er da nok, her nå. Og da ser vi at kvadratmeter og kvadratmeter strykes, og nok strykes, så den der har da, jeg vil bare kalle 1, altså ingen enhet. Og det samme er her nå, la meg bare fortsette. Om vi hadde sagt at nei, nå er den her, nå skal vi gjøre en sånn lite triks her. Nå er den her faktisk i, la oss si, i dollar i stedet for. For det går nå opp i prisen i dollar, det er ikke noe problem. Da ser vi at da bytter vi ut den nokken her med dollar. Og den nokken der med dollar. Men da ser vi fortsatt det at den dollartegnen der, den strykes da mot den dollartegnen der. Så det betyr at uansett om vi oppgir det i dollar eller kroner, så ser vi at den RXY er fortsatt enhetsuavhengig, for det strykes bort her nå, og vi får det samme tallet uansett. Mens hadde vi hatt her, så er den enhetsavhengig. Det betyr at vi har fått en verdi for SXY om vi har oppgitt det i kroner, og en helt annen verdi om vi har oppgitt det i dollar. Og derfor er det litt uryddig på en måte, og vanskeligere å tolke den her. Mens den her, den er da per konstruksjon, slik at den er da enhetsuavhengig, så det gir samme tallet, for eksempel at RXY da, det kunne for eksempel vært 0,87, for eksempel. Det er 0,87 uansett om vi oppgir prisen til leiligheten i norske kroner eller dollar. Det er en av fordelene med den der normaliserte storebrorversjonen av av kovariansen, den empiriske kovariansen. Så la oss da gjøre definisjonen, selv om vi nå har avslørt hva definisjonen er av korrelasjonskoeffisienten RXY. Så har vi da et sett av observasjoner, x-observasjoner og tilhørende empirisk standardavvik for x-en. Tilsvarende har vi y-observasjoner og tilhørende empirisk standardavvik for y-observasjonene, for eksempel da pris, og det her er da areal, for eksempel. Da er RXY, som er da korrelasjonskoeffisienten, det er gitt ved SXY delt på den empiriske standardavvika til X og Y. Altså da sammenligner vi med størrelser som er naturlig å sammenligne med. Der da SXY er altså den karen her, er da den empiriske kovariansen, og den der er det vi kaller da tilhørende korrelasjonskoeffisient.
Så den RXY-en her, den er såkalt normalisert versjon av lillebroren sin. Det betyr, altså som jeg nevnte tidligere, at RXY den er per konstruksjon sånn at den ligger mellom minus 1 og 1 et eller annet sted. Den er også RXY-en enhetsuavhengig. Det betyr at korrelasjonskoeffisienten RXY den kan da for eksempel være 0,87 uansett om vi oppgir prisen til leiligheten i dollar eller norske kroner, så blir det 0,87 åkke sånn. Så det er en del av fordelene med den store broren, som vi da kaller korrelasjonskoeffisienten, som er da et normalisert versjon av denne. Så la oss se noen tolkninger da på den korrelasjonskoeffisienten vår. Og jeg bare skriver opp uttrykket her for korrelasjonskoeffisienten, så vi har det foran oss. Hvis korrelasjonskoeffisienten er akkurat minus 1, som er en ekstremalverdi da for korrelasjonskoeffisienten, så betyr det at vi har en perfekt negativ korrelasjon, altså at store x-er hører sammen med små y. Jeg skal vise en figur veldig snart på det der. Det er altså en lineær sammenheng mellom x og y. Så det her er da en lineær korrelasjonskoeffisient som sier det at hvis vi da for eksempel har da minus 0,9, som er ganske nærme minus 1 da, da ligger de nesten alle disse observasjonene her på rett linje, men ikke helt. Så hvis det har vært akkurat minus 1, så har alle disse punktene og observasjonene ligget presis på den rette linja. Så det her er da, hvis den er minus 1 akkurat, så ligger den på rett linje, og da ser vi at den går også nedover her nå. Det betyr at hvis for eksempel da x-en er liten, så har vi en y her som er stor. Det er det jeg da mener med at store x hører sammen med små y og omvendt. Så er den ene stor og den andre liten. For eksempel kan det da være pris og etterspørsel. Hvis prisen går veldig opp på en eller annen vare, så går selvfølgelig etterspørselen ned, for det er ikke alle som har råd å kjøpe det. Så det er da en negativ korrelasjon med pris og etterspørsel som regel. Hva så med den andre ekstremalverdien til korrelasjonskoeffisienten RXY? Jo, hvis den er pluss 1, så er den en perfekt positiv, for det er da pluss foran, en usynlig pluss foran her om du vil. Altså at store x hører sammen med store y. Det er altså en lineær sammenheng mellom x og y, for dette er da et mål på graden av rett linje samvariasjon. Så det er da at det her bare et mål da på i graden av rett linje. Det sier ingenting om det er en annen, for eksempel kvadratisk sammenheng. Det sier ikke den her noe om. Det er altså spørsmålet er det i stor eller liten grad på rett linje? Ja eller nei? Eller da, i hvilken grad de er det? Ikke bare ja eller nei, men du kan også tallfeste det. Så hvis vi da ser på den her. Når vi har da 1, da ser vi at da ligger de, og her er da RXY lik 0,9 akkurat her da, men de ligger veldig nære på en rett linje, og hvis det hadde vært akkurat 1, så ligger de perfekt på en rett linje oppover sånn som dette her. Og da ser vi at det er positivt, det betyr at den går oppover sånn som dette. Det betyr at har du stor X, så har du også stor Y. Og det kan du si da, hvis du har en veldig stor leilighet, så er da prisen tilsvarende høy da. For som regel så er det sånn at jo større leiligheten er, jo høyere blir prisen da, hvis andre ting ellers er sammenlignbart. Og da har du en positiv korrelasjon mellom areal og pris. Hva så med RXY lik 0? Jo, da er det ingen lineær korrelasjon da. Da er de såkalt ukorrelerte. Og da kan det for eksempel se ut sånn som dette her, at RXY lik 0, og da ligger de ikke med noe spesielt system, de ligger bare hulter til bulter. Så der ser vi at RXY er 0,1, og vi kan ikke trekke noen rett linjekonklusjoner på dette her. De er bare litt tilsynelatende i hvert fall tilfeldig, og da er altså det rett linjekorrelasjon det er lik 0. Husk at RXY er et mål på lineær korrelasjon, det er et mål på rett linjekorrelasjon. Det betyr
at hvis vi for eksempel har en sånn situasjon, der vi ser at det egentlig er en linje som ligner veldig på en kvadratisk linje, så er fortsatt Rx y lik 0, selv om det er et system. For det er jo et system, for vi ser jo da at det går an å trekke en linje sånn som dette her, men det er ikke et rett linjesystem. Så rett linjesystemet her nå, og rett linjesamvariasjon mellom x og y, den er fortsatt 0, selv om det er kanskje et annet type system. Men den her da er bare et mål på rett linje og ingenting annet. La oss ta et eksempel på det med lineær sammenheng, sånn som vi egentlig nå har sett på, men la oss se på det litt mer formell. Der vi ser på to størrelser x og y, som for eksempel da kan være aksje x og pris på aksje x og pris på aksje y. Så det er ofte sånn at hvis den ene aksjen, det er en korrelasjon og sammenheng mellom forskjellige aksjer. Det kan ofte være hvis den ene aksjen går opp, så kanskje den andre går ned, eller omvendt. Så ofte er det sånn at aksjer i forbindelse med aksjespekulanter, de er da korrelert på en eller annen måte. Det kan det være. Så la oss se på at vi har da størrelser som vi har over tid, og vi ser på en periode på 20 dager, så vi har gjort da en måling om dagen, og for eksempel da har 20 målinger. Så vi gjør da et par observasjoner. Vi har da aksje X og aksje Y den første dagen, aksje X og aksje Y den andre dagen, altså prisen på det, helt til dag 19 og helt opp til dag 20, og så ser vi om de følger hverandre, går i fase eller motfase, eller hva de gjør. Så la oss da se på en del muligheter. Det kan være forskjellige aksjer, da, så la oss se på hva det kan være. La oss si at de går sånn som dette her, og at aksjene ligger sånn som dette. Da ser vi at de ligger ganske nære en rett linje, men det er fortsatt litt avvik fra, ser vi, den rette linja som passer best i en eller annen forstand, som vi skal komme tilbake til, og de forskjellige observasjonene. Så litt avvik er det, men vi ser liksom tegninga. Hvis Rxy er 0,5, så ser vi at ja, det ligger fortsatt på en rett linje, men avvikene fra rett linje, de er nå en del større, ser vi. Så det er fortsatt rett linje, kan du si, men avvikene er betydelig større. Hvis det ligger sånn som vi sa i stad, at det ligger bare hulter til bulter, så ikke noe spesielt system, så er det ikke noe samvariasjon, det er ingen korrelasjon, og den er null. Hvis den er negativ 0,9, så ser vi at da ligger den fortsatt ganske nære en linje, men dog ikke helt, men det går nedover nå da med linja, kan du si. Men det er fortsatt litt avvik fra de forskjellige observasjonene, og den linja som passer best, da, som vi senere skal kalle en regresjonslinje. Og hvis du har da minus 0,5, så er det, så går det også nedover her, men det er da litt større avvik da. Så i hvor stor grad, eller hvor stor grad den her er nærme 1 eller minus 1, det sier noe om da hvor nære eller lite nærme de forskjellige observasjonene er en rett linje. Så her er det tydelig større sammenlignet med den der, som da er en del mindre, ser vi. En del faktisk ligger rett, mer eller mindre rett på her, mens her er det noen som ligger nærme, men ganske mange ligger en del utenfor. Og her er det, som jeg nevnte i stad, her er også den lineære korrelasjonen. Den er null, men det er kanskje da en kvadratisk korrelasjon, og det skal vi ikke se på i det kurset her. Så husk at Rxy er et mål på lineær sammenheng mellom x og y. Så la oss se på nok et eksempel da, på lineær regresjon, samvariasjon og da utsalgspris og boareal på leiligheter. Vi har da et datasett, og vi har priser Y og areal X. Så X er areal og pris er Y. Så ser vi at hvis vi da plotter og har en del observasjoner, så plotter vi Y her da, i antall 1000 kroner, bare for å ikke få så store tall, og så som funksjon da, av arealet til leiligheter. Og da får vi de blå prikkene her, nå ser vi. Det er da de observasjonene. Det er observasjonene våre. Og da ser vi at den linja som passer best, det er den linja her, og det er akkurat en sånn linje her, kalles regresjonslinje, og det skal vi komme tilbake på, for det blir en egen video på akkurat det. Men vi skal bare si at det eksisterer ei linje som passer best i en eller annen forstand, og den linja, den går jo opp akkurat mellom her, ser vi. Og den linja da, kan du regne ut, og får det linja her. Og da kan vi også se, regne ut en del ting. Så la oss se på. Den linja som passer best kalles da regresjonslinje. Og den er gitt ved, i akkurat dette tilfellet, denne formelen her.
Da vi ser her at det her er da en konstant. Ofte, den generelle konstanten kaller vi B, og den der er også en konstant, så vi da kaller A sånn generelt da. Så da har vi en generell regresjonslinje, kalles da B pluss AX, sånn som dette her. Og det det her dreier seg om i forbindelse med regresjonslinje, det er jo da å finne den riktige B-en, for eksempel da 261, og finne den riktige A-en, som i dette tilfellet da er 18,23, som passer best i en eller annen forstand til den datasettet og observasjonene som vi har her nå. Og da kan vi for eksempel ut fra den linjen her nå, så kan vi da regne ut. Hva om vi har en leilighet da på x lik 100 kvadrat? Hva slags pris vil da leiligheten ha ifølge korrelasjonslinja? Jo, da setter vi inn da for x her, da setter vi inn 100 her, altså fordi at det er jo argumentet. Regner ut og får 20.842 gange 1000, for det var oppgitt i 1000. Det betyr at leiligheten er da kostet litt under 2,1 millioner for den 100 kvadrats leiligheten som vi her snakker om. Og det betyr 100 kvadrats leilighet har da predikere at den leiligheten vil koste cirka knappe da 2,1 million ifølge regresjonslinjen vår. Så dette er på en måte det vi vet. 100 kvadrat er jo noe vi kan bare måle, så det vet vi. Men da spørsmålet om interessert i, hva kan vi forvente å få for den leiligheten vår ifølge da tidligere statistikk, tidligere observasjoner, og så regner vi korrelasjonslinje, og da får vi svaret at jo, vi kan forvente å få 2,1 million for den her i henhold til den regresjonslinjen som vi har. Så da står vi her med to spørsmål. Det ene er hvordan finner regresjonslinjen, og det skal vi ha en egen video på. Og det andre er, modellen vi bruker, så er det kun arealet og ingen annen info som vi har med. Det er jo selvfølgelig beliggenhet, og om det er gammel leilighet, ny leilighet, om det pusser opp og sånne ting. Og derfor så vil det være en del feilmarginer, og da er det berettig å spørre i hvor stor grad forklarer prisen arealet X, den prisen som leiligheten er satt til. Og i det der kalles da forklaringsgrad som en egen størrelse, og den størrelsen skal vi også definere, og den størrelsen sier noe i hvor stor grad kan da arealet predikere, arealet alene predikere prisen til leiligheten. Så det blir tema i en senere video. Så da er det egentlig dette her da som vi er på jakt etter, å regne ut den regresjonslinjen her og tilhørende forklaringskraft. Så opp summa summarum. Vi har sett på regresjon, og vi er da på denne siden, lineær regresjon. Ikke lineær regresjon er ikke et tema i det kurset her. Men av lineær regresjon så har vi sett på da det vi kaller her empirisk kovarians. Empirisk kovarians. Og vi har da definert storebroren som har en bedre tolkning. Den er lettere og bedre å tolke den storebroren her, fordi at den er normalisert og fordi at den er enhetsuavhengig. Og det vi ønsker da å finne, det er da regresjonslinja her nå, den lineære rett linje korrelasjonslinja. Og det skal vi ha en egen video på senere.